Hei, og velkommen til Osteperler og mitt kjøkken. I dag skal jeg gjøre noe som jeg ikke har gjort før. Jeg skal teste tyske oster, for en god venn av oss kom hjem fra ferie og hadde med seg en hel pose med små prøver av tyske oster som hun hadde kjøpt på et marked der nede. Det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 forskjellige fra 3 ysteri. Bio Dorfkäse heter det ene, og Hoff Backenholz det andre, og Schönegger Käse Alm det tredje ysteriet, de ligger her, og så er det Bio Dorfkäse her, og så er det Hoff Backenholz i midten her. Så litt forskjellig, de er faste til halvfaste alle sammen. Det her er en typisk bergkäse, altså en fjellost. Den her har bukkehorn. Den her har, ja, vet ikke, den heter høyblomen, altså som på en måte er gressblomst eller høyblomst, og det ligger jo utenpå. Spennende. De her er litt mer tradisjonelle, sånn halvfast, kanskje vasket. Ja, litt sånn vaska, men veldig milde i dufta. Det her er en hvit mugg med vilsenblome, hva nå det enn er. Tysk er ikke min greie. Den her er tradisjonell, kanskje også med litt sånn gouda-aktig. Og hva heter den da? Den heter Altrankäse. Så sånn er det. Så det her skal bli morsomt. Jeg vet jo på sett og vis ikke hvor jeg skal begynne, men jeg kan kanskje begynne på denne her Bio Dorfkäse Vilsenblom. En av mine fine kniver her. Ja. Ja, en fin smak av disse vilsenblomen. Jeg mener de er ikke så glad i sånne tilsetninger, enten det er noe sånn i nøkkelost eller noe annet. Jeg vil helst ha de rene, men ja, det var veldig sånn delikat. Så vidt jeg har gjort å lese meg frem til, så er alle av kumelk, og det ser vi for så vidt også på fargen. Så det her var spennende, den tror jeg skal vente litt med, men heller ta den her bukkehornsosten her. Bukkehorn blir jo også brukt av enkelte i Norge, så det er ganske vanlig tilsetning til ost. Veldig mild, bedagelig, litt smør i smaken. Fin spisost. Kjekt. Ta den her først. Bio Deichkäse. Bio betyr jo at den er økologisk. Så den spiser skorpen med. Veldig mild. Veldig behagelig. Alle kan like. Stor og små. Fin ost. Til matpakka og til hva det skal være. Det er det. Biohusummer. Det mener jeg, jeg vet ikke hva det er. Om det er et egen navn eller om det er noe annet. Ja, litt mer, men veldig mild fremdeles.
fin, balansert smak. Ikke noe særlig utfordrende, det må jeg innrømme. Men veldig godt, rett og slett. Jeg mistenker vel kanskje de skulle være råmelk, men jeg mistenker nok at enkelte pasteuriserte. Det var litt vanskelig å finne ut. Tyskland ikke så, på en måte, som man skulle forvente, organisert når det gjelder å finne ut om oster. Der er både Frankrike og Schweiz, og til dels også Italia, mye bedre. Og litt papir. Hold du igjen. Ja. Det her, fin, mild, gouda type. God ost. Det her er jo vel i sør Tyskland, her da, opp imot fjellet. Ja. Her har du litt mer sånn snev av sødme, ikke mye, men litt nøtter og det som du forventer av den type ost da. Ja, må vi prøve den her da. Så veldig spennende ut. Sånn, har skorpe. Den skorpa må jeg bare smake på. Det må smake skorpa, altså det, med mindre den er så hard at den ikke spiser den eller knekker tennene. Sånn. Da skal du selvsagt ikke gjøre det. Men du må smake skorpa. Høyblomen heter den her da. Høyblomenkese. Og høy betyr jo høy. Ja. Det ga en sånn fin urtesmak til osten. Det gjorde jeg. Det skal jeg ha. Ja. Gikk godt an. Men hvis jeg ikke vil ha all denne tørka krydderet her, eller urtene her, så er det jo bare å skjære bort. Så det er jo så populært å dra både til Berlin, og mange drar til Kiel. Jeg vet det er en god ostebutikk på dette senteret. Det går jo buss til dette senteret når du kommer til Kiel, og hvis du skal handle ost, så bør du ta den. Sist jeg var i Kiel, så tuslet jeg godt langs i byen, og der var det ikke noe spesielt ostebutikk, som jeg fant i alle fall. Ellers så er det jo veldig bra med ostebutikker i Berlin, og mange reiser dit både på, hva heter det, KDV, eller KDV heter det kanskje. Og ellers er det andre butikker i Berlin også. Det er bare å google litt, så finner du fantastiske, flotte ostebutikker. Så det er vel verdt å kjøpe med seg hjemme litt tysk ost når du er på tur her. Det vil jeg absolutt anbefale. Som en variasjon. Så gjør det!